President, Sjømatrådet og Fiskeri- og havbruksnæringens forskningsfinansiering statlig aksjeselskap. De eide av Nærings- og Fiskeridepartementet, men blir begge finansiert fullt ut gjennom avgift på eksport av norsk sjømat. Det derfor viktig at næringen selv er representert i styret i selskapet, og dertil får høve til å påvirke sammensetningen før styret blir oppnemt av departementet. Den forrige regjeringen tok initiativ til å rådføre seg med næringen sine organisasjoner før oppnemningen av nye styret. Spørsmål til statsråden, president. Vil statsråden følge opp dette og rådføre seg med organisasjonene? Statsråd Skjæran. President, svaret er ja. Staten ved Nærings- og Fiskeridepartementet eier 100% av Norges sjømatråd AS og Fiskeri- og havbruksnæringens forskningsfinansiering AS. Og en av de viktigste oppgavene for staten som eier er å sørge for at selskapene har kompetente og velfungerende styre. Styremedlemmer i Sjømatrådet og FHF velges på generalforsamlingen som er staten ved Nærings- og Fiskeridepartementet. Så er det sånn, president, at i fiskeeksportloven står det at styret i Sjømatrådet skal være representativt for fiskeri- og havbruksnæringen. Det samme er gjentatt i selskapet sine vedtekter, og i den tilhørende forskriften står det at foretak og organisasjoner i næringen kan fremme forslag til departementet om kandidater til styret. NFD har som rutine å innhente forslag fra næringsorganisasjoner i forkant av styrevalg. For FHF er det nedfelt i forskriften til loven som ligger til grunn for opprettelsen av FHF og i selskapet sine vedtekter at det skal innhentes forslag til styremedlemmer fra fiskeri- og havbruksnæringen og at det skal være kompetanse fra næringen i styret for selskapet. Flere av medlemmene i styrene i dag er i dag utnevnt etter forslag fra organisasjonene. Styremedlemmene representerer imidlertid ikke organisasjonene de er foreslått av. De svarer overfor meg som konstitusjonelt ansvarlig for selskapene. President, det er svært viktig at det er god kompetanse om fiskeri- og havbruksnæringen i styrene i de to selskapene, og det er tilfellet i dag. Blant styremedlemmene i Sjømatrådet har samtlige erfaringer fra fiskeri- og havbruksnæringen på ett eller flere vis, som virksomhetseiere, gjennom arbeid i sjømatselskapet, erfaringer fra styrerommet eller ved politisk erfaring. Erfaringen er for eksempel fra fangstledd eller oppdrett. Sjømatnæringen har også stor innflytelse på Sjømatrådet sin virksomhet gjennom deltakelse i markedsgruppen for de ulike produktkategoriene. De sentrale næringsorganisasjonene har kommet med innspill til medlemmer i det sittende styret for FHF, og det er lagt vekt på at det skal være god kompetanse fra næringen i styret. Alle medlemmene i styret for FHF har en forankring i fiskeri- og havbruksnæringen. Samtlige styremedlemmer, president i Sjømatrådet og FHF, er verdt til ordinær generalforsamling i 2023. De står altså ikke på valg til ordinær generalforsamling i år. Gratulerer. President, jeg er fornøyd med svaret fra ministeren. Et entydig ja og et grunngitt på en slik måte som statsråden har gjort. Takk.